Hei sann, Torbjørnsen. Torbjørn. Det var spennende. Jeg ser jo her at du har tidligere jobbet med psykisk helsevern. Det stemmer. Men vi får en pasient i morgen. Ja. Og derfor så håper vi selvfølgelig at du kan starte så tidligst mulig. Ja, da jeg kan begynne i morgen, ja. Jeg ser frem til å møte den nye pasienten. Ja, ja, han heter Leif. Han var en ganske oppgående idrettsmann. Sikkert med Tour de France, og det var hans bane. Ja, det var han som hadde den ulykken. Ja, ned fra Alpe d'Huez. Skandaløst. Nå er han veldig av og på, har jeg hørt. Noen dager så er han litt klar i andre, mens andre så er han knapt menneskelig. Nei, men jeg ser på det som en utfordring, og jeg gleder meg til å ha en sånn bruker. Supert! Ja. Anaconda, pimp around, har nummeret til dama de lærer på min phone. Hun er home alone, som en gutt med McCulley. Hun ser på X-Files, Mulder og Scully. Hun føler seg alene, ganske forlatt. Du er uten by, så kommer ikke hjem nå i natt. Du skulle gitt henne noe mer av din tid. Hun vil gifte seg med deg, og hun vil bli gravid. Men som vanlig er det ute med din business. Om hun tror du at det bare... Pasient. Du var jo første pasient. Ja, jeg er så bra! Klokka er fire om morgenen, men det er greit. Ja. Ja. Når du kommer til stedet du skal bo, så må du bygge ditt eget hus. Der har du alt du trenger. Du har bursten og materialer der. Ja. Jaså, du er ferdig allerede, Leif! Ja, da! Jeg er svært imponert. Jeg vet ikke hvorfor du puttet alle disse tingene inn her, men jeg er litt igjen nå, så... Ja, hvordan går det på jobben da? Ja, det går greit. Selv om det er bare en passer igjen, så er det jo mye ansvar. Ja, du tenker på han Leif? Ja, han er jo utagerende person. Han har nok noen skjulte egenskaper, skal vi se. Det tror jeg nok. Ja, det er jo en interessant karakter det. Han har sikkert noen skjulte sider som
Ja. Skjulte. Som et menneske jo han ganske håpløs, men de danseferdighetene. Ja vel. Ja, det noe som jeg tror vi kan tjene penger på. Altså, skal vi utnytte han, mener du? Utnytte? Nei, men videre, han betaler litt sine egne regninger hvis vi får litt penger på han. Ja vel. Jeg synes ikke det greit, det. Hvorfor ikke? Jeg synes det feil grunnlag. Moralsk, feil forkastelig. Ja, forkastelig moralt, men økonomisk perfekt. Ja, men vi nok... Vi trenger bare betale han. Ja. Nei, vet du hva? Dette liker jeg ikke. Du bare jobber her, det jeg som eier. Ja, men jeg kan si opp noe som helst, for å si det sånn. Ja, men Leif må bli her. Utnytte, det gjør vi da ikke. Du skal gjøre han som en freak. Han allerede freak. Mer freak. Hvis du tenker at det er litt penger. Hvis du går videre med dette, så ser du ikke meg igjen her. Hei, Leif. Hei. Hvordan går det? Ja, hvordan liker du det her? Ja, han Torbjørnsen, vet du, som eier dette hjemmet her. Han har sett deg danse, visst nok, og planer om å stille deg som en slags attraksjon, en slags freakshow, det er ikke... Bare husk det jeg sa. Jeg vil ikke at han skal utnytte deg. Ja, så da merker jeg litt danse, og jeg liker å gjøre det, ja, skal vi ta litt dans? Ja, bare begynne. Herregud, dans! Ja, ned! Dans! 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 Men jeg synes dette forkastelig. Jeg så og hørte deg jage Leif bortover, mens du daska han med en strekespade. Det var bare en liten lek. Bare litt oppmuntring. Ja, dette ikke en lek. This is the real life. Og med dette, så sier jeg opp. Løp, Leif! Løp! Jeg har satt en sykkel her. Løp! Vær fri!
back your man, so no disrespect.